tider hvor det så populært med rundfunk, så kan vi da ønske velkommen til det vi vel må kalle Stjernehallen, rundfunk og kveldens hockeykamp, Stjernen mot Manglerud Star. Du skal selvfølgelig også få vite hvordan det har gått med Sparta Sarpsborg, som har vært på Jordal Amfi og møtt serieleder Vålerenga. I Stjernehallen er det et revansjelystent stjernelag som går på isen mot Manglerud Star. Etter at man tappte 4-1 i Trondheim, så vil man gjerne vise, om enn et noe fåtallig hjemmepublikum, at man selvfølgelig skal slå lag på den nedre halvdelen av tabellen. Men hva man skal er en ting, det man gjør er helt noe annet. Det begynte oppskriftsmessig for Stjernen allerede før minuttet er gått. Kevin Berg tester Joakim Wiberg i Manglerus mål. Stjernen er nummer tre på tabellen, og det er et hav ned til Manglerus Star, som er nummer åtte. En nytt flott angrep til unggutten Lars Gjermundsen, som får to muligheter, men Wiberg lar seg ikke overliste. Men var positiv, Lars Gjermundsen. Så André Manskov Hansen på raid gjennom midtsonen. Frekke finter, blir lagt i isen av Niklas Ørstrøm. Og etter drøye to minutter spill kommer kampens første utvisning, og Stjernen er vanligvis dyktige i 5-4. Så også i dette overtallet. En styringspøk fra kaptein René Hansen til Lars Håkon Andersen. Så demonstrerer Tommy Hansen hvor enkelt man kan ta pøkken inn i motstanderens zone. Danser seg elegant igjennom, og Stjernen etablerer overtallspillet. Og denne gangen er det Morten Finstad som kommer til avslutning. Men de 800 tilskuerne får se at Finstad ikke greier å overliste Joakim Wiberg. Men det var et bra overtalsspill fra Stjernens side. Skapte flere muligheter her ved Stefan Persson, men det forble målløst. Begge lag er fulltallig inn, og Paul Christian Eggen treffer tverrliggeren. Og det før fire minutter er spilt i Stjernehallen, og hjemmelaget har i høyeste grad slått an tonen. Lars Håkon Andersen og Morten Finstad spilte i hver sin rekke, og det finner man noe merkelig etter at disse to nærmest har hatt telepatiske evner tidligere i sesongen. Nesten åtte minutter er spilt da Per Oddvar Valby for første gang testet stjernekeeper Bjørge Josefsen. Det var hjemmelaget som dominerte i åpningsminuttene. Stefan Persson til Tom Johansen. Og så er det svenske Johan Olsson. Men backhandskuddet blir alt for enkelt, og lufta begynte å gå litt ut av Stjernen etter en fin åpning. Selv om han fortsatte å produsere muligheter, så var det ikke noe snert i avslutningene, slik som her ved Stig Johansen. Og Manglerud Star forsto at det var mulig å komme på tale med hjemmelaget. En merkelig stuss ut foran Bjørge Josefsen. Manglerud Star etablerer seg foran stjernekeeperen. Pucken sklir inn mot målstreken, men der står Sven-Erik Bjørnstad og redder Stjernen ved den anledningen. Denne Hansen med en dragning og et backhandskudd, men skuddforsøkene ble for enkle, og Stjernen ble for tamme. Fredrik Trygg får en utvisning i denne situasjonen for holding, og da var det spilt i 17 minutter av første periode, men Stjernen hadde faktisk ikke ett skudd på mål i dette overtallet. En første periode hvor Stjernen har kontroll vinner skuddstatistikken 12-7, men det er ikke noe sprut når Stjernen er i Manglerud Star-sone. Nå er det mer trykk og mer tøft inn foran motstanders kasse, skal man greie å få pucken i mål. Men likevel så sitter vi med en følelse at Stjernen ordner dette her, og at vi får se den første scoringen i midtperioden. Og perioden er knappe to minutter gammel da Sven-Erik Bjørnstad fyrer løs. Det smeller i vantet, og pucken går rett til en kontring for Manglerud Star. Det ser pucken ut i midtsonen. Sven-Erik Bjørnstad bommer regelrett. Da er det godt at Bjørge Josefsen ikke gjør det samme. Stjernen fortsatte å skape muligheter i åpningen av midtperioden. Tom Johansen til Morten Finstad. Og så gjør Stjernens nummer 10, Tom Johansen, alt på egen hånd. Får pucken tilbake, danser seg elegant igjennom og setter pucken i mål, og dermed så leder Stjernen oppskriftsmessig 1-0 etter 3 minutter og 25 sekunder. En oppvisning i balansekunst og teknikk av Tom Johansen. Og de 800 tilskuerne minus de som hadde tatt turen fra Oslo, hadde tro på at hjemmelaget skulle ta en oppskriftsmessig seier. Men bare drøye minutter senere. Etablerer Manglerud Star seg i Stjernens zone,
En rar stuss ut fra vante, pucken til Jerker Svensson, elegant opp i krysset, og det tar 1 minutt og 9 sekunder før Manglerud Star har utlignet. En elegant avslutning av svenske Jerker Svensson. Men stjernen fortsatte å skape sjanser. Morten Finstad vinner pucken, nærmest stjæler pucken, serverer Stefan Persson, og her er et under at det ikke blir scoring. Og like etterpå, Johan Olsson alene med Manglerud Stars keeper. Og om ikke det var nok, så skulle stjernen komme enda nærmere. Pucken havner til slutt ute hos bekken Paul Christian Eggen. Og da sier det pang. Et skikkelig treff i krysset. Paul Christian Eggen tester altså krysset for andre gang denne kvelden. Men nå skulle Manglerud Star overta mer og mer. Steffen Østedal med en mulighet. Og det ble mer og mer fra de hvite og grønne Oslo-lagets side. Stefan Persson med feilpasning i egen zone. Og Niklas Ørstrøm får sjansen. Herlig frekke finter, men Bjørge Josefsen lar seg ikke overliste. Og det er stjernekeeperen som holder laget inne i kampen. Jerker Svensson med en ny mulighet, målskåreren til Manglerud Star. Men Bjørge Josefsen får nok en gang blokkert. Men det bar bud om at det skulle komme mer fra Oslo-lagets side. Henter pøkken elegant i midtsonen og den, på den delen av banen så regjerte laget. Pøkken stusser deres vei, og Marius Trygg kan elegant sende gjestene i føring med 2-1 etter drøye 14 minutter spill. Bekken etter stjernen er helt borte etter at pøkken stusser litt for kjært, men Marius Trygg lar seg ikke be to ganger, og det er en elegant scoring av et av de store talentene i norsk hockey. Og da velger stjernen å ta timeout. René Leka. På det går Johan. Venstre, Karlsson, senter, Tom, høyre. Figge. Og Eggen. Ser vi Lars, Thomas, Karlsson. Men det virka ikke som om spillerne hadde skjønt det Ketil Heidenberg sa. For det er Manglerud Star som fortsetter å skape muligheter. Laget vil mest, laget er aggressive, vinner nærkampen i vannsituasjonen og var flinke til å stå opp i midtsonen. Og det gir ofte resultat. Men bakerst var heldigvis Bjørge Josefsen som en levende vegg i denne fasen av kampen. Manglerud Star gjør nærmest som de vil inne i stjernens zone. Paul Christian Eggen får en utvisning for farefullt spill med høy kølle. Og Manglerud nå som begynte å dominere med likt antall spillere på isen, benytter selvfølgelig muligheten til å dominere enda mer i overtall. Mats Trygg med et godt skudd. Og så er det Aksel Grussell som får muligheten. Men Bjørge Josefsen er nærmest som en blekksprut. Nye muligheter inne foran hos Bjørge Josefsen, og så blir det bråk mellom Aksel Grussell og Fredrik Østlund. Og Manglerud Stars spiller forsøker seg på spearing. Når man ikke setter så stor pris på akkurat ishockey og blir belønnet med 2 minutter for roughing, 2+2 for forsøk på spearing og 10 minutter for usportslig. Mens Fredrik Østlund fikk 2 minutter, og det betyr at stjernen skal spille 4 minutter i overtall. Men de greide ikke å utnytte det ene minuttet som kom i slutten av midtperioden. Her sitter altså Aksel Grussell, den største synderen, og Fredrik Østlund som det gikk mest utover. Så det ut som det skulle gå oppskriftsmessig når Tom Johansen ga stjernen ledelsen. Men derfra ut så er det faktisk bare ett lag på isen i stjernehallen, nemlig Manglerud Star. Oslo-laget vinner ikke bare perioden 2-1, men de vinner også skuddstatistikken hele 20-6. Og det er vel lenge siden at et bortelag har fått avfyret 20 skudd i en og samme periode her i stjernehallen. Det som hjemmelaget presterer er tamt og uinspirert, og det må helt andre takter til i tredje periode skal det bli full poeng på. Nå kan man bli reddet av disse utvisningsminuttene som kom i siste minutt av perioden, for stjernen skal altså åpne tredje periode og har hele 3 minutter spill i overtall hvis man ikke skårer for den tiden er ute. Men det var ikke mye de røde skapte i dette overtallet. Det var faktisk det nærmeste man kom var denne muligheten. På tross av altså nesten 3 minutter i spill 5-4. Nei, faktisk så var gjestene fra Oslo farligere. Manglerud Star og Trygg kommer til en god avslutning og en mesterlig redning av Bjørge Josefsen. Marius Trygg med skudd.
Og Bjørge Josefsen er den eneste stjernespilleren som i øyeblikket får godkjent i stjernehallen. Så etablerer Manglerud Star igjen spillet i stjernesone like etter at laget er blitt fulltallig. Og det er Jerker Svensson som setter pucken i mål bak Bjørge Josefsen, som signaliserer at målburet er ute av stilling. Men slik vi ser det på bildene, så virker det som om pucken er bak Bjørge Josefsen før målburet er helt ute av stilling, og vi mener at skåringen burde vært godkjent. Men hoveddommer og linjedommer diskuterer seg imellom, og kampleder Sørensen kommer frem til at målburet var ute av stilling, og dermed dropp i stjernens zone i stedet for midt på banen. Så er spørsmålet om det kunne tenne stjernen, men det så ikke slik ut. Mats Trygg med et nytt skuddforsøk. Og så må Tom Johansen gå i utvisningsboksen for roughing etter 5,5 minutter av tredje periode. Og det gir igjen Oslo-laget muligheter. Marius Trygg og Bjørge Josefsen. Stjernen var utrolig tamme også i siste periode, og det går nesten 10 minutter før laget skaper en skikkelig mulighet ved Morten Finstad. Nei, da var det langt mer trykk når Manglerud Star var på besøk i stjernens zone, og Bjørge Josefsen hadde mer enn nok å henge fingrene i. Marius Trygg nok en gang, før Daniel Ollers får sjansen. Og tilskuerne begynte å skjønne hvilken vei det hele bar. Stjernen forsøker ved Thomas Hansen, men det blir noe tamt og hjelpesløst over stjernens avslutninger. Så forsøker man også å ta ut keeper for å spille 6-5, og det gir Jerker Svensson muligheten, men han setter pucken over 26 sekunder før slutt. Helt i sluttsekundet, Stig Johansen får stjernens siste mulighet. Men det er de hvite og grønne fra Manglerud Star som trenes av René Lemire som kan juble for en overraskende, men fullt fortjent seier. I del 2 av Hockey Extra skal vi forsøke å finne ut hvorfor stjernen tappte hjemme for Manglerud Star, og en forklaring til måten det hele skjedde på. Da skal du også få de øvrige elitserieresultatene. Stjernen tappte altså kveldens oppgjør mot Manglerud Star 2-1, og hvordan var egentlig det mulig? Lærte dere ingenting i Trondheim? Nei, det så ikke sånn ut. Vi sliter litt om dagen. Det går litt tungt, og vi er litt tunge i både bein og hoder om dagen, så vi sliter litt nå. Det er greit at alle faktisk stort sett slår alle i elitserien om dagen, men man skal forlange mer i egen hall. Ja, helt klart. Jeg synes vi spiller langt under par i dag. Men jeg føler ikke at det er noen undervurdering eller noe sånt inn i bildet heller. Vi snakket veldig mye etter Trondheim-kampen at de måtte opp med innsatsen og stå på mot MS og bra lag og sånn. Så jeg føler ikke det ligger på det planet der, men det er, vi er litt ut av form for tiden, helt enkelt. Så jeg tror vi må jobbe oss sakte med sikkert inn i det her nå. Men det er såpass mange som har vært med på såpass mye at man skal kunne ta litt mer tak i det. Man vet hva som skal til for å vinne hockeymatcher. Ja, helt klart, helt klart. Det er lett å se det, liksom, men jeg føler det oppe her. Jeg er tungt i bena, og huet henger ikke alltid med, og du velger vanskelige løsninger i stedet for enkle. Og nei, jeg er litt ond sirkel nå. Nå har dere altså tapt for Trondheim og Manglerud Star, og vi snakker om at dere skal nærme dere de to foran dere, men i øyeblikket så ser det motsatt ut. Ja, det er vel litt begge veier. Media også har snakket litt om det, og jeg har alltid sagt at vi må passe oss bakfra også. Vi har hatt en periode nå før jul og hele januar måned med veldig fin flyt i lag, og vi har spillet bra, og nå bytter det litt imot, og jeg synes ikke vi skal halshugge folk for det. Nå må vi dra sammen i samme ende og gå på videre. For det er ikke tvil om at det er det beste laget som vinner her i dag? Ja, unna MS-seieren. Jeg hadde vant fortjent. Vi jobber mye hardere og spiller mye bedre enn det vi visste her i dag. Og det kan du love at dere skal gå i dere selv nå fram til neste match? Helt klart. Føler du deg litt trengt opp i hjørnet her nå? Ja, det er jo ikke så farlig. Idrett er i grunn verdens viktigste ting. Ja, det er jo så. Det er alltid like tråkigt å forlore hockeymatcher. Så at, men jeg tycker ändå at MS då, de, var mycket mer aggressiva än vad vi var idag. Va? Så att, jag får väl säga att vi hade några klasser till innan vi skulle kunna make-up dem. Även om siffrorna blir 2-1 bara. Va? Så tycker jag att vi aldrig kom upp i normal standard. Dere taper i Trondheim og har en del å revansjere, men det ser ikke sånn ut på guttene her i dag. Nei, vi så seger, vet du. Vi vinner. Vi er ikke villige å gå inn i nærkamp overhovedtaget, utan svenger hjernen ifrån. Og det vet man i ishockeyen, at det krävs. I botten måste man lägga ner ett hårt arbete, annars så går det inte.
Hvordan forklarer du det at det blir sånn på hjemmebane? Nei, det er jo svårt å ta på noen ting så direkte, men det er ofte som man tittar og hvor pucken studser her også. Vi fikk jobbe og slite, og puckene studser jo rett i et lag som jobber hårdt som MS gjør her ute. Det er skott som tar på ben og på føtter, og det studser jo et rett håll. Lite utav det her hadde jo vi innan jul med oss da, så at man skal komme ihåg det. På en lång säsong så brukar det jämna ut sig något. Och det kanske vi har haft en hel del emot oss nu ett tag. Så att, vi får se. Vi måste ju bryta den trenden naturligtvis. Det att det stussar fel var en ting, men här ser vi ju ett manglulag som faktiskt i stora perioder också styrer det som sker ute på isen. Ja, vi, som jag sa tidigare, jag tycker att de spelar mycket, mycket aggressivt försvarsspel också. De var mycket, mycket hetare än oss. Vad ska du göra nu i dagarna på träningarna som kommer? Ja, vi måste ju stärka till vårt försvarsspel till att börja med också. Sen har vi gjort lite mål här också. Då. Det måste vi också ta oss en titt på naturligtvis. Ja, från att vara Norges mest skårande lag så har du skårat 2 gånger på de 2 sista kamparna. Ja, så är det. Och det gör man bara ett mål då, i matchen och det är jobbigt att vinna matcherna. Det ligger en plakat där med humör och disciplin. Är det lite nyckelord? Ja, jag ska komma ihåg också samtidigt att vi har det läge vi har legat i tabellen här nu. Då, och om det kan ha gjort någon inverkan, vi har slagit oss till ro lite grann. Jag hoppas att det inte är så, men emellanåt så ser det ut så. Vi får väl ta ett litet snack här, ska vi se om vi kan ta oss ur det här. Är du sån, hevar du stämmen i periodpulsen här? Ja, vi försöker väl bägge två, bara jag och Kettil, och försöka väcka liv i dem naturligtvis. Och efter 2 perioder här så fick vi försöka riktigt rejält här inne då. Men jag tycker väl inte vi fick så mycket gensvar på det, va? Utan det är ju hur man är som människa och allting det här, va? Och, men det är klart att som vi spelar idag så är det ju bedrövligt. Du har delt eller splittat Lars Håkon Andersen och Morten Finstad. Varför det? Ja, vi har ju laborerat lite grann här. Det kan väl vara en av orsakerna också kanske då. Lars Håkon har varit skadad här en sväng och man prövar ju alltid att hitta kanske som man får så jämnt på alla tre formationerna som möjligt. Och det är väl en av anledningarna till vad vi gjort det då. Nu kommer de ju tillbaka idag igen tillsammans här då, efter drygt halva matchen. Då, så. Vi får väl se här vad vi ska hitta på. Här är kvällens övriga resultat. Stavanger Viking Trondheim 3-4. Frisk Asker Storhamar 2-4. Vålerenga Sparta Sarpsborg 4-2. Och Lillehammer Furuset 7-3. Det gir denne tabellen etter 37 serieomganger. Vålerenga på topp da med 62, Storhamar 56, og nå er det hele 7 poeng ned til Stjernen, som er 10 poeng foran Trondheim. Og det er tett rundt den fjerde og siste sluttspillplassen. Sparta Sarpsborg har 37, og Lillehammer har 36. Og nettopp Sparta Sarpsborg og Lillehammer møtes i Sparta Amfi på torsdag. Stjernen tar for øvrig turen til Oslo for å møte Furuset. Ikke mange høydepunktene å gi dere helt til slutt, men vi håper at dere sover godt for det, og vi ses igjen i Sportsmagasin i morgen klokken 17.30, da med blant annet dette. Men nå sier vi godnatt med den eneste skåringen som Stjernen presterte i kveldens kamp, og den var til gjengjeld denne elegante signert Tom Johansen. Sov godt, og vi ses igjen til et nytt Sportsmagasin i morgen.